God morgen og velkommen til en ny video. I dag så vet jeg ikke helt hva vi skal finne på. Fordi Helene er på jobb, og det er egentlig for meg selv, og da er jeg egentlig, ja, da har jeg egentlig ikke så mye å gjøre. Men vi får se hvor dagen tar oss. Akkurat nå så holder jeg på å koke opp de her siste nudlene fra videoen fra for 2 uker siden, blir det vel. Dema, ramen, yes. Fin frokost det, ikke akkurat det sunneste, men det får gå. Så skal jeg bare spise, og så ser vi hva vi finner på etter det. Ok, så jeg fant ut hva vi skal gjøre i dag, før vi går og henter Helene. Og det er, vi skal gå og bade. Hvorfor ikke? Jeg håpte egentlig på å bade imens det regnet. Men nå begynner det faktisk å bli litt bedre vær. Men ja, ja, det blir gøy uansett. Har med GoPro'en. Så vi kanskje kan få noen kule shots. Litt hopping fra fjellet og så videre. Jeg har ingen til å filme meg da, så må jeg egentlig bare sette opp GoPro'en i forskjellige posisjoner og håpe på det beste. Ta litt slow motion og ja. Men en ting som jeg tenkte å fortelle er at hvis videokvaliteten går litt ned de neste ukene. Oi! Fått en liten padde. Ikke hopp. Ok da. Kult. Go! Ja, det er bra. Det er sikkert mange av de der små som hopper rundt inn i skogen her. Men ja, det jeg skulle si var at hvis videokvaliteten går litt ned de neste ukene, så er det en grunn for det. Grunnen er at jeg egentlig, jeg har perm nå, for jeg er jo egentlig militære. Men nå har jeg perm i 10 dager. Og jeg har sånn 5 dager igjen. Og i utgangspunktet så må jeg filme 16 videoer før jeg drar tilbake. Fordi jeg kan jo ikke, det er nesten ingenting jeg kan filme der inne. Det var liksom den ene Hercules-videoen, og det var det. Og den var ikke så spennende engang, fordi vi får jo ikke lov til å filme noen ting nesten. Så jeg må egentlig filme 16 videoer før jeg drar tilbake. Siden jeg uploader 1 video i uka, eller prøver. Og dette blir muligens den siste permen min. Så skal jeg være borte i 4 måneder, i verste fall. Og da må jeg ha 16 videoer å laste opp. Så derfor så bare prøver jeg å filme så mye som mulig nå. Så hvis det er dårlig, så skjønner jeg det. Jeg kommer sikkert til å laste det opp uansett, på grunn av for å få ut videoer, ikke sant? Så jeg håper dere skjønner og tar hensyn. Men jeg skal prøve så godt jeg kan nå. Det er det som teller, sant? Så kan det være at vi får litt fri innimellom. Men det kan også være at vi ikke gjør det, så hvem vet. Og hvis vi får fri innimellom, så kan jeg jo selvfølgelig filme litt da. Jeg kommer sikkert ikke til å greie å lage 16 videoer uansett. Så ja, vi håper på det beste. Krysser fingrene. Jeg har noen ideer til videoer, i hvert fall en. Som, ja, dere får se. Så det var egentlig det. Nå kan jeg vel egentlig, ja, nå går vi og bader. Thank you.
holy! Det siste der, når jeg slanget meg i tauet, kunne gått fryktelig galt. Jeg følte alt for mye med på kameraet når jeg slanget meg, og så er det veldig mye lenger ned enn det jeg er vant til også. Og Jonas har vært så tørk i år, så ja, holdt på jo, ja, det var ikke godt for å si det sånn. Mye vann i nesa og overalt. Men det gikk heldigvis bra. Kom da! Ja! Hvis ikke det der er en av de bedre måtene å starte dagen på, så vet ikke jeg. Et godt bad til å begynne dagen. Eller før det så hadde vi til og med de gode ramen-nudlene. Ok, de var egentlig ikke så gode, de var helt greie, men ja. Nå skal vi egentlig bare gå hjem og ja, skal ta meg en dusj. Shave bort de her dune jeg har. Og så, ja, får vi se hva som skjer. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre noe mer ut av denne videoen, eller om det bare blir badinga. Som sagt, jeg må lage 16 videoer før jeg drar. Jeg har allerede laget sånn 4 stykker da, men fortsatt, det er mye jobb som må gjøres. Kommer sikkert ikke til å greie det, som sagt, men vi får se. Vi får prøve. Og ja, da får vi bare se hva som skjer videre i videoen, I guess. Ja. Det ble vist ikke til at jeg gjorde så mye mer i dag. Nå er klokka sånn, nå er klokka 10 eller noe sånt. Så, ja. Dette er vel slutten på videoen, I guess. Jeg skal bare se på film. Og så legge meg. Så blir det sikkert ny film da i morgen, siden jeg må pumpe ut 16 videoer. Så ja. Selv om dere får ikke se den før om en uke da, men ja. Vi ses! Ha det bra!